Hva? Oh. Revefar. Revefar? Skal vi ta revefar som drar på jobb? Ja, så gjør vi det. Det var en stille sommernatt at reven ut av hies matt, for han skulle ut på hønsejakt i bondens hønsehus, ja. Hus, ja, hus, ja, for han skulle ut på hønsejakt i bondens hønsehus. Han snek seg rundt mens bonden sov, han så på månen, takk og lov, at du lyser mens jeg er på rov, så jeg finner mine høner. Høner, høner, at du lyser mens jeg er på rov, så jeg finner mine høner. I hønsehuset gikk han inn, men da det luktet reveskinn, våknet hanen opp av søvnen sin og gol i vilden skya. Skya, skya, våknet hanen opp av søvnen sin og gol i vilden sky. Hva sa han da? Kikki-kikki! Men reven brukte tida godt, før bonden fikk slått døra opp, var han borte over stein og stokk med en høne i sin munn, ja. Munn, ja, munn, ja, var han borte over stein og stokk med en høne i sin munn. Så løp han til sitt revehi, mens bonden bannet høyt fordi elvehøns var nå blitt ti, og reven det var tyven. Tyven, tyven, elvehøns var nå blitt ti, og reven det var tyven. Hos reven ble det fest og leik, i hiet under en gammel eik, med godt humør og hønsesteik til mor og fire små, ja. Små, ja, små, ja, med godt humør og hønsesteik til mor og fire små. Så sitter hele revefamilien der og spiser og koser seg, sånn. Prater sammen, da. Sånn. Og spiser høna, ja. Åh, revemor sa til revefar, det er en koselig mann jeg har, og fordi han er så snill og rar, skal han få den største biten. Biten, biten, og fordi han er så snill og rar, skal han få den største biten. Men revefar sa til revemor, det der synes jeg var veldig koselig og sagt av deg, mor. Og fordi du er så veldig snill mot meg, mor, så er du som skal få den største biten. Biten, biten. Og fordi du er så veldig snill mot meg, mor, så er det du som skal få den største biten. Og så sitter de og krangler om hvem som skal få den største biten. Og så synger jeg. Moralen er en enkel en. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Når reven får et hønseben, blir bonden veldig sinna. Sinna, sinna. Når reven får et hønseben, blir bonden veldig sinna. Sinna, ja. Det blir den.